Først, tusen takk for invitasjonen. Det er alltid hyggelig å komme tilbake til gode gamle universitetet i Oslo. Jeg representerer jo da selvfølgelig det nye og moderne universitetet i Oslo, det som heter Storbyuniversitetet, som ligger sentralt nede i byen. Jeg skal følge litt opp en del av de tingene Marianne har sett på, men gå litt sånn bredere inn i mer ungdomsliv. Altså, jeg er jo ungdomsforsker, og jeg tenker at i motsetning til Marianne, som er mer sånn skole- og utdanningsforsker, så er det å være ungdomsforsker, det er å se litt mer sånn på bredden i hele ungdomsliv. Så det er det jeg kommer til å ha litt sånn fokus på i dag, og at jeg kommer til å gå inn i Oslo som case. Som Marianne viste, så er Oslo ikke bare at det er økt segregering, men det er jo en veldig segregert by. Hun viste jo karakterforskjellene mellom skolene, som er ganske dramatiske. Altså et helt karakterpoeng, sånn mer eller mindre i ytterkant, og det er mange av skolene hvor det er en halv karakterpoeng i gjennomsnitt. Det er veldig, veldig store karakterforskjeller. Vi vet også at det er folk lever lenger, betydelig lenger, på vestkanten enn på østkanten i Oslo. Altså det er store levekårsforskjeller i Oslo. For en stund siden, det er ganske mange år siden nå, så var det Fafo som lagde en rapport som het Oslo den delte byen, ikke sant? Og det er vel den litt sånn oppfatningen veldig mange har, at vi lever i en veldig delt by, noe man for eksempel kan se veldig godt hvis man tar T-banen fra den ene siden av byen til den andre. Så jeg skal prøve å se litt fram på også, det er et veldig dårlig ord å si ungdomsbyen, men det er liksom, prøve å spille litt fram på dette. Om vi også ser på en måte disse mønsterne, om Oslo er en veldig delt by blant ungdom, og når det gjelder hvordan ungdom lever livene sine. Jeg skal bruke data fra Ung i Oslo-undersøkelsen, og der har vi delt inn alle ungdommene i tre grupper etter det vi kaller for sosioøkonomiske ressurser i familien. Det er litt sånn vanskelig å måle helt sånn eksakt klassebakgrunn blant ungdom, for man skal i hvert fall spørre om yrke for eksempel til foreldrene, så er det veldig mange som sier at foreldrene er sjef, og altså, det er veldig, liksom, veldig udefinerte, eller noen svarer at de er narkodealere og forskjellige sånne ting, som er kanskje litt sånn vanskelig å plassere inn i klasseskjemaet til Marianne, som bruker da registerdata. Og det er heller ikke sånn at vi kan spørre ungdom hva slags sosioøkonomisk status har du. Ikke sant? Det kan vi jo ikke spørre noen om, for vi har ikke sånne begreper i Norge hvor vi kan plassere oss selv på en eller annen skala fra for eksempel fra 1 til 10. Så det vi gjør er at vi spør ungdom om ulike typer ressurser som de har i familien, som er relatert til noe vi kan tenke på som sosioøkonomisk status. Vi spør blant annet om foreldres utdanning, og som er også veldig mange som ikke vet veldig godt. Men det de vet mer, det er for eksempel hvor mange biler de har i familien, mange datamaskiner de har, om de har eget soverom, og hvor ofte de drar på feriereiser. Og vi spør også om mange bøker de har hjemme. Og så tar vi og lager en sånn skala på dette her, fra de som på en måte har ingenting av disse tingene, opp til de som har alt av dette. Og så blir det en skala, og så tar vi og finkutter den i akkurat tre like store deler. Og det dere ser da er at når vi, den er disse tre gruppene her, lav, middels og høy sosioøkonomiske grupper, er helt jevne når man ser hele Oslo under ett. Men vi ser at det er nesten ingen bydeler som er gjennomsnittlig når vi ser Oslo. Når vi deler det inn i bydelene, det er jo bare Østensjø bydel som er ganske nærme gjennomsnittet, eller så avviker de aller fleste bydelene seg ganske mye fra dette. Og så ser dere også når vi bryter ned på etter innvandrerbakgrunn, og ser på de som har to utenlandsfødte foreldre, så er det jo da en dobbelt så stor andel omtrent i den gruppa som tilhører lav sosioøkonomisk status, og veldig, veldig store forskjeller som dere ser til de som har norskfødte. Det som er veldig fint med dette her, det er at de korrelerer veldig sterkt med også, når man ser på mer sånne objektive mål. Altså hvis vi hadde lagd noen sånne objektive mål og sett på utdanning og inntekt og sånne ting, så vil man få omtrent akkurat den samme rangeringen mellom bydelene. Så det jeg kommer til å gjøre nå, det er at jeg kommer til å gå inn og se på ulike indikatorer på ungdomsliv og se hvordan det varierer mellom bydelene. For å si litt på og få et litt sånn inntrykk av om det er helt jævlig å vokse opp på østkanten, som vi selvfølgelig alle sammen vet at det er, og så er det helt perfekt for ungdom å vokse opp på vestkanten. Der er det ingen problemer, og der er alt helt smooth, ikke sant? Så det vet vi. Det første jeg tenkte å vise, det er et sånt helt sånt generelt mål på livskvalitet, hvor vi spør ungdom, hvordan har du det nå for tiden? Kan du markere på en skala fra 0 til 10, hvor 0 er det dårligste livet du kan tenke deg, og 10 er det beste livet du kan tenke deg. Og så har vi satt at alle som sier 6 oppover,
de har vi kalt for enkelhets skyld at de tilfreds med livet. Og vi ser hvordan dette varierer mellom bydelene. Jeg kommer til å kommentere mest på dette her, men vi kan også se der nede hvordan det varierer mellom disse sosioøkonomiske gruppene, og så brutt ned etter de med norskfødte og ikke og de med innvandrerbakgrunn. Og det sånn røffelig 80% av ungdom i Oslo som altså skårer 6 eller høyere på denne generelle tilfredsheten med livet sitt. Og det dere ser jo at det varierer relativt lite mellom bydelene. Det store bildet jo at 8 av 10, uansett hvor ungdom vokser opp i Oslo, så de tilfreds med livet sitt. Det sånn helt åpenbart her at kontrasten til liksom, karakterene, det kan godt være at hvis vi hadde spurt, du fornøyd med karakterene, så ville det variert mye mindre enn når vi spør hva slags karakterer faktisk får du. Ikke sant? Veldig store forskjeller. Men det i hvert fall det ene bildet. Samtidig som det er jo noen sånne tendenser til at ungdom på vest mer tilfreds enn på øst. Vi kan se også på stress og press. Til venstre så viser den hvor mange ungdommer som sier at de opplever press på minst 2 områder. Vi spør om de opplever mye press på rundt det å være god på skolen, være flink i idrett, det å ha en bra kropp og se bra ut og sånne ting. Og så det på minst 2 av disse områdene, så ser dere at det er relativt liten variasjon der også i hvor mange som opplever press. Men når vi spør om de har opplevd så mye press at de har problemer med å takle det, så ser man at det noen mønstre, men stort sett ganske, ganske likt på tvers av bydelene. Psykiske helseplager, så skal ikke gå inn på hvordan vi har definert det, men det handler om de er liksom mye bekymret og føler at alt et slit og sånne ting. Det ser vi også varierer relativt lite mellom bydelene. Litt grann mindre i de 2 Aker-bydelene enn ellers, men ellers så det jo relativt liten variasjon mellom bydelene. Så vi ser om folk fornøyd med foreldrene sine, og ser vi mye av det samme mønstret. De aller fleste ungdommer veldig godt fornøyd med foreldrene sine. Det jo et bra tegn til oss som foreldre. Relativt liten variasjon mellom bydelene. Og mange som venner, som man sier at de har fortrolige venner, det ligger på rundt 90%, også omtrent uansett hvilke bydeler man ser på, så det veldig små forskjeller. Og spør vi om de synes det vanskelig å få venner, er det noen tegn til at det litt flere på vestkanten enn på østkanten, litt færre på vestkanten enn på østkanten som sier dette, men ikke sånn kjempestore forskjeller. Mange som fornøyd med skolen sin, det varierer noe. Der det jo 60% som fornøyd i Grorud, og Søndre Nordstrand og Bjerke, og en del over 70% på vestkanten. Så ser vi jo noen tegn til at det litt forskjeller. Men igjen, ikke dramatiske forskjeller. Uansett hvor ungdom bor, så flertallet fornøyd med skolen sin. Så ser vi hvor mye tid de bruker på lekser, så ser vi at det flere på østkanten som bruker mye tid på lekser. Og det kan dere se der nede, at det reflekteres mye av at unge med innvandrerbakgrunn, de i hvert fall rapporterer at de bruker mye mer tid på lekser, uansett hvilken sosial bakgrunn de har, sammenlignet med de med norskfødte foreldre. Så det kan nok forklare noen av disse bydelsforskjellene. Skolestress, mange som blir stresset av skolearbeidet, ser heller ikke varierer veldig mye, til tross for at vi vet at karakterene mye bedre her enn her oppe, men et annet tegn her jo at det ganske mange som sier at de blir ofte stresset av skolearbeidet. Rundt halvparten av alle ungdommene i Oslo blir det. Sosial bakgrunn har relativt lite, å si varierer lite mellom bydelene. Dette kanskje det som overrasket meg mest. Vi har en del spørsmål om hvordan de tror at fremtiden deres vil bli. Og et av spørsmålene om de noen gang tror at de kommer til å bli arbeidsledige. Da det veldig mange som svarer vet ikke på det. Det ikke så lett å vite. Men det altså 20% cirka i Oslo som svarer ja på at de tror at de kommer til å bli arbeidsledige. Dette tallet i seg selv jo veldig lite. Men hvis man hadde sett på faktisk arbeidsledighetsstatistikken, så det klart at det varierer veldig mellom bydelene. Og man kunne kanskje tenke seg at hvis du vokser opp et sted hvor det en del som arbeidsledig rundt deg, så ville det kunne påvirke også hvordan du selv tenker om fremtiden. Men det ser ikke ut til å slå inn på et eller annet vis. Dette kanskje en av de tingene som forundrer meg mest i de tallene som jeg ser her. Med en liten variasjon mellom bydelene. Mange som har vært hjemme med venner har vært litt mer over på fritid. Der det litt vanligere å være hjemme med venner på vestkanten enn på østkanten. Men vi ser hvor vanlig det å være ute med venner, sånn størsteparten av kvelden, de å henge rundt, som noen ungdommer fortsatt faktisk driver med, så varierer det relativt lite mellom bydelene.
Organiserte fritidsaktiviteter, generelt liten variasjon mellom bydelene. Men når vi bryter ned og ser på hva slags type aktiviteter de holder på med, så er det et mer tydeligere sosiale mønstre. Ungdom på østkanten, de er oftere med på organiserte fritidsaktiviteter i fritidsklubber, mens ungdom på vestkanten er oftere med organiserte fritidsaktiviteter knyttet til idrett. Så her er det noen forskjeller. Og det er klart at fritidsklubbene er, for der jeg bor på Nordstrand, så finnes det en fritidsklubb, men det er veldig, veldig få fritidsklubber på vestkanten generelt. Trening. Her er det flere som trener. Her er det jo en del forskjeller. Rundt 90% sier at de trener en eller flere ganger i uka i de vestligste bydelene, mens i noen av de østlige bydelene så ligger det på 70%. Så her er det jo ganske store forskjeller i fritidsmønstret. Seksualitet. Hvor mange som har hatt samleie? Det ser jo også varierer. Det er flere mer aktive, seksuelt aktive på vestkanten enn på østkanten. Og som dere ser, det er jo en gruppe som skiller seg veldig klart ut her, med veldig lave tall på om de har hatt samleie, og det er jo jenter med innvandrerbakgrunn. Og det bidrar jo til å trekke ned tallene en del på østkanten, men ser også at guttene på østkanten, de sier at de er mindre seksuelt aktive enn både guttene og jentene på vestkanten. Alkohol. Her ser vi, dette er jo en av de områdene vi kanskje ser tydeligst forskjeller. Festkulturen står helt klart sterkere på vestkanten enn på østkanten. Da er det jo mange muslimer som bor på østkanten, og du ser at innvandrerbakgrunn har jo veldig, veldig kraftig effekt på alkoholbruken blant ungdom, og kan forklare mye av disse forskjellene. Men selv om vi begynner å kontrollere for innvandrerbakgrunn, så er det høyere tall som regel på vestkanten enn på østkanten. Cannabis er det litt mer på vestkanten, også et mer typisk vestkantfenomen, men også et sånt indre Oslo-fenomen. Som man ser på Groruddalsbydelene, så er de blant de som ligger lavest sammen med Østensjø-bydelen. Problematferden er kanskje litt mer sånn komplisert, men det er, vi har på måten laget en skala fra de som sier at ikke de gjør noe galt, til de som vi kaller for gjengangere, som er en gruppe på 4-5-6% av ungdommene, som står for mesteparten av uroen og kriminaliteten og regelbruddene. Og det vi ser når vi ser denne mindre gruppa her, så finner vi relativt liten variasjon mellom bydelene. Jeg tenker også at dette står ganske sterkt kontrast til mye av medieframstillingen av hvordan det er i ulike steder. Da ser man også at det er flere på østkanten, altså det er en tendens til at det er flere på østkanten som sier at de ikke gjør noe galt. Og det er særlig da jenter med innvandrerbakgrunn som trekker ned en del av disse tallene her, som kanskje lever et litt mer forsiktig livsstil enn noen andre grupper. Slossing, det ser vi er mer et østkantfenomen. Men det er også ungdom på vestkanten som slåss. Mange som sier at de er redd for vold, og dette tenker jeg er en ganske viktig indikator. Altså om du føler at du er redd for å bli utsatt for vold i området der du bor. Det sier jo noe om trygghetsopplevelsen. Og her ser vi at her, når vi måler det på denne måten, så er det jo et større flere som opplever den typen utrygghet da, på østkanten enn på vestkanten. Ja, det om de føler seg trygge når de er ute i området der de bor. Det er jo litt det samme som den forrige. Mange flere som er trygge på vestkanten. Ganske store forskjeller. Men viktig er å presisere at selv i disse bydelene som det har vært mye skrevet om, hvor det er liksom mye kriminalitet og mye dopselling og alt mulig sånne ting, så er det altså 70% som opplever at de er trygge når de er ute i nærområdet sitt om kvelden. Så hvis vi skal konkludere litt rundt dette, da, så er det klart at mye av det som blir sagt her nå står i ganske sterk kontrast til mye av levekårsforskjellene. Når vi går inn og gjør sånne typiske levekårsanalyser, måler det gjennom inntekt, utdanning, gjerne også karakterer eller utdanningsvalg, eller hvor lenge folk lever, sykdommer og så videre, så ser vi jo veldig store forskjeller hvor østkanten som regel alltid kommer dårligst ut. Men når vi går inn og ser på ungdomsliv, så er det mye mer sammensatt. Og så kan vi liksom se hvordan skal vi tolke disse tingene. Altså, det ene er jo at det er jo noen liksom negative indikatorer. Hvis vi sier at cannabis og alkohol og sånt nå er litt sånn negative indikatorer. Det er ikke så mange som liker at 15-åringen drikker, selvfølgelig.
så er det jo vestkanten kommer dårligere ut. Mens noen andre indikatorer så er det østkanten som kommer dårligere ut, som vi har sett på slossing og trygghetsfølelse og sånne ting. Så er liksom spørsmålet, hvordan skal vi forstå disse resultatene, og hvordan skal vi se det i sammenheng med det vi kanskje har fleste av oss liksom danner som litt, hva skal jeg si for noe, litt sånn generelle bilder av hvordan det er å vokse opp. Det er jo en ting som i hvert fall er veldig tydelig, det er at media har jo en tendens til å trekke fram en del ting som skjer, hvor det kobles til en eller annen form for sånn stigmatiserende opplevelse. Så det er ofte sånn at hvis det skjer et eller annet på vestlig, for eksempel at det er noen ungdommer som kaster stein på natteravnere, som det var en sak for, var det ett eller to år siden, så blir det veldig liksom fokus på akkurat det stedet. Det er veldig sånn stedsbundne fortellinger som blir fortalt gjerne om hendelser som skjer på østkanten i Oslo. Og jeg tror det har noe med akkurat den der litt sånn, det er litt sånn pirrende mot den der stigmatiserende biten. Nå er det også sånn at det har vært en god del fokus på festkulturen på vestkanten, som også har et litt, også et sånn negativt type fokus selvfølgelig, at cannabisbruken er høyest på vestkanten eller i indre by for eksempel. Men jeg opplever ikke at det er, når media fokuserer på dette, at det er en samme type, skal de kalle det litt sånn stigmatiserende kontekst når man beskriver disse tingene. Og det handler kanskje om at man tenker at det går jo bra med disse vestkantungdommene uansett, ikke sant? Som Marianne har vist, det går kjempebra med dem på skolen, og de ender opp her på universitetet og går ut i flotte jobber. Og sånn at det er på en måte ikke det samme problemet knyttet til det, mens man tenker at cannabisbruk på østkanten, det er et mye større problem, ikke sant? Fordi det blir fort et sosialt problem. Og det kan godt være at det er helt riktig at det er sånn, at det ikke er så store problemer knyttet til en del av disse negative indikatorene i ungdomstida på vestkanten, fordi at det går som regel bedre over tid. Samtidig så kan vi også tenke at det kan være at jeg regner med at alle, i hvert fall det er en sånn der bilde som kommer opp i hodet mitt, det er sånn 199 hvite rundinger, og så er det en svart runding. Ikke sant? Og hva er det man ser på et sånt bilde? Man ser den ene svarte. Ikke sant? Og det kan være at det også kan være noe av forklaringene på litt den mismatchen mellom kanskje den generelle forestillingen vi har av å vokse opp ulike steder i Oslo og de resultatene vi ser her. For at disse små svarte, det kan godt være at disse små svarte feltene er det litt flere av på østkanten på de virkelige problemene. Men hvis vi bare liksom ser på de enkeltpersoner, da, og de blir jo selvfølgelig en god del personer når man summerer opp, så ser man jo ikke alle de andre personene som ikke oppfører seg på samme måten. Og det som jeg har lagt veldig merke til også, er jo at et typisk sånn type medieoppslag, det er at det skjer et eller annet negativt, en eller annen voldshendelse, et eller annet sted på østkanten, det blir slått opp, det blir knyttet til dette stedet, og så går det et par dager, og så er det noen ungdommer som står frem og sier at vi kjenner oss ikke helt igjen. Jo da, vi vet at det finnes noen sånne, men vi opplever ikke at problemene er så store som det media skal ha det til. Så det kan være at det er noe her også, at det ligger noe i den der litt sånn persepsjonen vi har, at vi på en måte kanskje ser problemene først og fremst. Og så vil jeg også si at liksom en mulig siste forklaring er at vi ikke klarer å gi et godt nok bilde gjennom disse undersøkelsene. Det er helt åpenbart at disse her som politiet definerer som gjengangere, som har begått liksom, det er 300 ungdommer eller noe sånt i året, som begår veldig mye kriminalitet, det er ikke sikkert at de er med disse undersøkelsene. Politiet viser at alle de bor på østkanten, og det er omtrent ingen som bor på vestkanten av de ungdommene. Så det kan godt være også at vi gir et litt skjevt bilde sånn sett, men vi har veldig høye svarprosenter, og vi dekker de aller fleste, men det er klart akkurat de aller mest stigmatiserte og marginaliserte ungdommene, er det ikke sikkert at vi fanger opp i undersøkelsen. Ok, takk for meg.